Du trenger ikke beskytte meg. Jeg ikke redd. Og ikke steng meg ut igjen. Ikke steng din dør. For du trenger ikke avstand slik som før. For det første gang på lenge jeg endelig forstår. Det første gang på lenge vi kan bøte tapte år. Vi kan vandre ned fjellet til verden fra et liv i evig frykt. For det første gang på lenge vi kan leve trygt. Anna, dra bare hjem til livet ditt. Til et slott i sol med porten åpnet vidt. Ja, men vent nå, du mener godt. Men la meg bli alene, ja, men jeg får være fri. Så gå din vei, da du trygg for meg. Du bør bli med ned. Hva mener du med det? Det gjelder faktisk liv og død. Hvem nå i nød? Arendel dypt begravd i snø. Hva? Du har liksom satt i gang en evig vinter overalt. Overalt? Men det greit, du kan bare tine det. Nei, jeg kan ikke. Jeg vet ikke hvordan. Kan du vel? Jeg vet du kan. For det første gang.